Oh.
Fucking annoying for that, right? So I don't know what I'm trying to get in the box. Se og mye nå. Plutselig er det en luke her, så får den ikke med. Hvor er veien der da? Nei, jeg tror ikke det. Jo. Fortsätt!
Anche fine, ma sono già da anni dura a Cristo. Sì, ok. Thank you.
Hello. On that one.